Holdninger til dialekter. Vi har flere dialekter i Norge enn i mange andre land. Det er mer vanlig å bruke dialekten vår her enn det er for eksempel i Sverige og Danmark. For noen tiår siden så var det mange som flytta til Oslo som la bort dialekten sin. De snakket så østlandsk som mulig. Årsakene var delvis fordi de ble lettere forstått, men også fordi mange hadde fordommer mot folk som kom fra andre kanter av landet. Noen mener at folk som snakker skikkelig grenlandsk høres litt dumme ut. I boligannonser i aviser kunne man lese at nordlendinger var uønsket, og da la mange nordlendinger bort dialekten sin. Våre holdninger til dialekter har forandret seg gjennom årene. En av de viktigste årsakene var radioen. Programlederne skulle snakke standardisert bokmål eller standardisert nynorsk, mens gjestene kunne snakke dialektene sine. På den måten fikk folk over hele landet høre og venne seg til dialekter fra hele landet. I dag, med mange forskjellige radio- og TV-kanaler, er det vanlig at også programledere snakker sine egne dialekter, men de justerer språket sitt for å bli forstått. Etter å ha hørt på del 1 og del 2 av Ett språk, ett land, mange språk, har du da nådd læringsmålene dine? Når du nå har lyttet til denne videoen og i del 1, kan du da forklare hva en dialekt er? Kan du beskrive de viktigste kjennetegnene ved de fire dialektområdene våre? Og kan du si noe om hvilke holdninger dialektene våre møter? Nå skal du teste deg selv. Det er en god øvelse som forberedelse til norskeksamen. Lykke til!